Champs-Élysées. Det var en nydelig opplevelse med det lyssettinga som var på Triumfbuen, så det hugga virkelig med boka. Tove Kroppan Sørli er en av de 6500 innbyggerne i Rissa. Det uvanlige med bildet hun tok på Champs-Élysées i Paris i sommer, er det som er i forgrunnen, nemlig ei bok. På den står det «Jordnær lykke», og det er visjonen, eller mottoet om du vil, til Rissa kommune. Og da var en av måtene å få i gang, altså få jordnær lykke kjent, var at vi tok i bruk Instagram, startet en fotokonkurranse. Fortell assisterende rådmann Geir Are Nyeng. Kommunen startet fotokonkurranse på bildedelingstjenesten Instagram med emneknaggen jordnær lykke. Og bidraget strømde inn. Så vi ga jo da ut en fotobok med innbyggernes egne bilder av visjonen sin, og litt spesielt i seg selv, men veldig artig. Tove var en av de som fikk klar beskjed fra sjefen sin da hun skulle på ferie til Frankrike. Skal du reise noen plass og ta med boka og spre visjonen for Rissa kommune? Og det gjorde jeg. Derfor ble det de fine bildene fra Paris. Og det er et bilde der en drosjesykkel står med boka. En mann i Paris. Fortell om det bildet. Jo, vi reiste jo litt miljøvennlig med den drosjen, og da synes kom vi snakk med mannen om at han trodde i motbakke av hvordan livet hans var, så måtte jeg fortelle om den boka, og så ville han være med på et bilde sammen med den boka. Må jo ingen være litt usikker på om noen kom til å gjøre det, for det er terskelen for å ta med seg en sånn bok, pakke den i kofferten, og til og med da ta den fram og ta bilder av en foran sånne kjenteste verdigheter. Altså, den er stor. Men det er utrolig at folk har gjort det, vet du. Vi har fått inn langt over 100 bilder fra store deler av Europa, fra USA, altså rundt omkring, overalt. Ja, det kan bli varm om hjertet å sitte som kommuneansatt og se at folk faktisk er så stolt av kommunen sin, da, at de gjør det. Det er kjempeartig. Central Park. Tower Bridge. Santorini. Provence. Og et esel på Rodos, og mange flere steder. Jordnær lykkeboka er med på biletta. Vi ønsker å være en åpen kommune, ha god informasjon, bra engasjement. Og da skal vi få til det, så må vi kanskje bare ha kjempeseriøs informasjon hele tiden. Vi må tørre å gjøre litt artige ting. Så derfor fikk innbyggerne i Rissa to nyttårstaler 31. desember. Ja, da har vi heldigvis en ganske uhøytidlig ordfører da, som synes dere var en kjempeide. Så når Kong Harald var ferdig med sin nyttårstale, så gikk ordføreren ut på YouTube med sin nyttårstale rett etterpå. Hei hei, kjære alle sammen. Vi går inn i et nytt, spennende år. I 2014 så har Rissa kommune 50-årsjubileum. Kommunene sin egen organisasjon, KS, har rangert Rissa til den tredje beste kommunen på sosiale medier her i landet. Og historien om fotoboka som fikk være med på ferie stopper ikke her. For nå er bildet av boka på ferietur samlet i Jordnær lykke, ute i verden, volum 1. Det er viktig å ha åpning for at her kan det bli mer, for det er jo noen erfaringer vi har gjort her, at ting slår jo kanskje an bedre enn vi har tenkt. Så vi må kunne legge opp til at det blir mer. Visjonen Jordnær lykke er kjempebra, for Jordnær lykke er noe som hører meg til Rissa også. Det blir vel sikkert flere volum, du skal vel ta med deg boka på neste ferietur? Selvfølgelig tar jeg med boka og håper flere gjør det samme. I et huske volet og Champs-Élysées.